Tvillingene Markus og Martinus Gunnarsen fra Trofors i Grane ble i dag kåret til årets nordlendinger i regi av NRK Nordland og Avisa Nordland. Og prisen kom som en stor overraskelse på de to unge popstjernene. God dag, Markus og Martinus. Dere er da kåret til årets nordlendinger. Er vi årets? Dere er årets nordlendinger. Det er det. Åh, det er vi! Hva? Er vi det? Det er dere Nei. Det, ja. Er vi? Ja. Tusen takk. Ja, 2017 har vært et innholdsrikt år for Markus og Martinus, som har tatt unge hjerter med storm over hele verden. Selv om låta de ble kjent med heter To dråper vann, har de to tvillingene sine egne særegenheter. Det er ikke alltid tvillingene fra Trofors er synkronisert. Martinus øver mer enn meg, han er flinkere enn meg. Jeg øver kanskje mer, men han er groovy i seg. Takk. Det hele startet da guttene meldte seg på Melodi Grand Prix Junior i 2012. Og ble vinnerne. I løpet av 5 år har Markus og Martinus toppet VG-lista, solgt ut Oslo Spektrum flere ganger, gitt ut film, vunnet årets spillemann, og nå tar de verden med storm. Ja, vi får veldig masse brev fra Brasil, Argentina, Japan, Kina. Spesielt brev liksom. Vi får jo flere hundre brev i uka, så det er vanskelig, men vi prøver liksom å svare alle sammen. Til våren skal guttene ut på turnéen Memory Tour, og billettene er klar i 12 land. Sangen handler om jente, men hvordan står det til med jenten i det virkelige liv? Vi har aldri vært på aldri. Date, egentlig. Så det blir single and ready to mingle. Ja, det er nyttårsforsett. Jeg håper det i hvert fall. Ja, men jeg drar på date med broren min, vet du. Nei, det gjør du ikke. Okay. Langt ifra. Ja. Litt lite tid til dating, kanskje. Men klarer guttene å ta vare på sin indre nordlanding? Ja, ja. Altså, vi er jo Markus og Martinus, to vanlige gutter som kommer fra Trofors og liker å spille fotball. Og har elg i hagen. Ja. Det er en spesiell dag for klasse 6B fra Grønåsen skole i Bodø. Elevene er invitert som publikum under kåringen av årets nordlending. Men de vet enda ikke hvem de skal få møte. Er dere spent? Ja! Ja! Vi vet ikke hva som skjer. Men de hadde fått noen enkle instruksjoner før utdelingen. Vi bare skal sitte der og klappe hvis vi får beskjed om det, og være stille og for eksempel le eller noe sånt. Så du tror det kan bli kjedelig? Nei. Det kanskje blir kjedelig. Ja, men nei. Så er det like før hemmeligheten er avslørt, og elevens store idoler kommer plutselig ut. God dag, Markus og Martinus. Takk til deg, Kåre. Takk til deg, Kåre. Og det var mange pikehjerter som banket ekstra fort i dag. Etter utdelingen var ferdig, fikk klassen møte sine store forbilder. Nå blir det kul. Jeg tåler egentlig ikke tusj. Jeg bryr meg ikke. Jeg vil ha det. Ok, det var nok. Du, Martinus. Gruppeklær. Skal vi ta noen bilder sammen? Ja! Hvordan var det i dag? Det var kjempemorsomt. Vi ble veldig overrasket når vi fikk vite at det var Markus og Martinus. Hvordan vil du sammenligne det her med julaften? Ja, det blir litt det samme. Det blir det samme som julaften? Ja, litt. Så du har fått 2 jul i år? Ja. Og utdelingen ble direkte sendt på nettsiden til NRK og Avisa Nordland tidligere i dag, og der fikk seerne mulighet til å stille spørsmål til prisvinnerne. Her kommer noen av høydepunktene derifra. Jeg skal stille dere litt spørsmål. En Rune Hansen sier, nå må de lære seg helgelander-dialekt. Ja, det er noen som spør, er de nordlendinger da? Ja. Hva er det med dialekten dere? Ja, det som er da, beklager til alle de som synes det, vi har dårlig sånn helgelanding-dialekt. Men det er fordi at vi ble født i Elverum, og
flytta nordover når vi var 4-5 år. Men dere, har dere hatt ordentlig helgeland-dialekt før? Ja, vi har jo det. Nei. Pappa, nei, faren står og rister på høyre der borte. Hei pappa, vi vant. Vi får jo flere hundre brev i uka, så det er jo ikke alltid like lett å svare alle sammen. Men vi prøver vårt beste. Er det veldig lange brev dere får? Noen er veldig, veldig lange, og noen står det bare... Det kan være flere sider. Ja, noen ganger er det skikkelig lange, og noen ganger så står det sånn der, vil du bli sammen med meg? Kryss ja eller nei. Kunne dere date en jente fra Bodø? Det spurte jeg dere forresten om når jeg var... Ikke om jeg kunne date dere da, men... Oi, jo da. Ja, det var ikke det jeg spurte om. Det kan vi se på sendingen i kveld, jeg lover. Dere sa dere aldri har vært på date. Men dere synger jo om de her jentene, så dere har jo greia. Ja. Men så prøver vi å komme ut med disse sangene for at det skal hjelpe oss. Men du ser jo hvordan det har gått. Ikke noe superbra. Jeg fikk en signatur forrige gang i panna, så jeg vil veldig gjerne ha en denne gangen også. Det er gøy det. Jeg skal jobbe senere i dag også. Ja, det blir gøy for det. Nei, du må ikke... Der, ja. Jeg ser sjefen min holde for øynene, det er jo koselig. Nå fikk jeg bart! Da skal de andre få kose seg med dette. Ha det bra. Ha det.